I min forsamling, midt i mitt hus, har jeg satt deg, for du skal drikke deg utørst, og du skal også ha noe å gi til de som vandrer sammen med deg. Dine medvandrere på veien skal du ha noe å gi ifra mitt hjerte, fordi jeg har fylt deg. Jeg har fylt deg med det levende vann, og du skal gå ut og gi andre drikke av den overflod som er i deg, gitt av meg selv, sier Herren. Frykt ikke, se deg ikke engstelig om. Jeg har jo gitt deg av min blod. Du sitter jo og drikker. Du drikker deg utørst, men det er så mange rundt deg som er tørste, som hungrer etter det levende vann, som hungrer etter det levende brød, som metter sine mager med det som aldri kan tilfredsstille, som aldri kan gjøre deg mette. Se alle de som hungrer omkring deg. Gi dem, del dem med det som du har fått ifra meg, sier Herren. Se deg ikke engstelig om. Vær ikke redd. Frykt ikke. Jeg går med deg. Jeg er din Gud. Jeg slipper deg ikke. Jeg forlater deg ikke. Jeg går tett ved deg. Og jeg bor i ditt hjerte, sier Herren. Amen. Trenger du aldri å skru denne av? Jeg tror det er alltid noe som er noe å si. Vi ser. Dere er altså så utrolig beskjedne. Dere er ikke så beskjedne når dere sitter ved kaffebordet. Da prater dere og deler både bilder og alt. Men så fort vi skal samles sånn, i sånn nakkefellesskap, da er dere så beskjedne. Så ydmyke, alle sammen. Det er så herlig. Det er godt at Lisbeth ikke er av det slaget. Ja, jeg ser noen ansikter som ikke var her i går. Kjære, kjente ansikter. Og de som var i går, som også er like kjære og kjente. Det er veldig godt å se. Jeg har ikke fått hilse på dere ordentlig. Jeg håper jeg rekker det før dere drar hjem. Men det er ikke det jeg skal snakke om. Vi skal jo dele Guds ord. Men jeg skal påpeke en ting for deg som kom sent. Bare for å være litt praktisk. Så er det, du rakk ikke kollekten. Altså. Og hvis det var sånn at du ble kjempelei deg nå, så kommer vi til å sørge for at det står et curry bakom deg, så du kan få ordne deg likevel, eller vipse til id, eller ja, den blir stående der inne ved kaffen, så samtidig som du tar deg kaffe, eller så kan du vipse til id eller sånn. Hvis du tenkte liksom, nei, jeg gikk glipp av det, så får du muligheten. Og det skal jo ikke jeg som predikant si, men det gjør jeg likevel med stor frimodighet, fordi den som gir, han får. Og det er godt når vi kommer sammen, og jeg har bankterminal. Ja, vi skal ikke gjøre det nå. Ja. Bare hvis folk verker skikkelig. Hvis du kjenner at det ikke napper i det hele tatt, så la det ligge. Det er liksom bare noe med dette her med å gi folk muligheten, da. Rett og slett fordi at det er, vi samles her, det er tverrkirkelig. Og vi har liksom ikke noe sånn,
Det er ikke noen menighet som arrangerer, det er bare det at det er vi alle som er sammen. Og det er klart det å... det koster. Men så det var den. Jeg er elendig på sånne kollektprojekter. Jeg bare tenker det er så normalt at man bare alltid putter noe i kollekten. Men det er jo samme. Nå skal vi se, skal vi gå over på den delen som handler om preking. Det er jeg jo så dårlig på. Fordi at liksom, det handler med det at når vi kommer sammen så må vi være oss selv. Vi må være ekte, vi må være sanne, vi må ikke prøve å være noe vi ikke er. Vi har så lett for å ta på oss denne fasaden, at når vi sitter sånn sammen, så er vi liksom så flinke i måten vi ber, og måten vi liksom gjør alle disse tingene på. Du har liksom plutselig så, du kan snakke vanlig med et menneske, men du skal snakke med Gud, så begynner du liksom, kjære himmelske fader, og du har liksom den der veldige sånn. Ja, det er flott det hvis du ber sånn, men det blir liksom litt sånn, jeg tenker det at jeg må liksom være meg selv. Jeg klarer liksom ikke å være så veldig mange andre. Det er veldig dårlig på det. Jeg kan sikkert herme for noen, men altså likevel så blir det veldig rart. Men det, vi har jo hatt en utrolig bra formiddag. Hun som preka da, jeg synes hun var godt inspirert. Faktisk, jeg synes hun var ganske bra, så jeg tenkte jeg skulle se på det på YouTube etter hvert da, for å høre hva det egentlig inneholdt. Men det var noen åpenbaringer der, det var noe litt sånn krutt. Jeg synes det var veldig, veldig interessant å høre på henne. Veldig rar dame egentlig, men det var greit da. Så det ble et veldig sterkt møte. Gårsdagen ble bra. Men nå er vi her, og kan du si, jeg har liksom tenkt, kjære Jesus, Hva kan jeg gi til disse menneskene? De er jo alt etende, de har smakt alt, sett alt, hørt alt. De har opplevd Gud på så mange måter. Hva i all verden sånn skal man dele? Og jo da, jeg har noe jeg skal, liksom, jeg kommer dit etter hvert, jeg må liksom bare prate med sånn halvvarm. For at jeg tenker på, bare innledningsvis, så er det liksom noe med dette her, med at vi, Jesus han sier at, at han kaller oss venner. Sier han ikke det? Mm. Og en venn er ikke liksom sånn der, å, du der oppe. Altså, venner er jo noe, hvis du er hjertevenn med noen, så vet du hva det er. Altså, det å være venn med Jesus. Det er altså, han kaller oss venner. Og så tenkte jeg på dette her litt sånn i forhold til, sånn som du som er venn med meg, eller har lyst til å bli venner med meg, jeg tenker, når du prøver å bli kjent med meg og så videre, og du ønsker å bli en venn med meg, er det fordi at du ønsker deg bilen min, ungene mine, bankkontoen min, alt jeg liksom på en måte har og eier? Er det derfor, er det liksom på en måte en sånn reell måte å være venner på? Eller er det meg du vil ha? En som vil ha meg. Det er bare nydelig. Det er noe med at når Jesus kaller oss for venn, så er det fordi at han inviterer oss til å få del i han. Ikke alt han kan gi. Ja, han har muligheten til å gi deg helbredelser og gi deg økonomiske mirakler og alt det, men han inviterer deg inn i et vennskap hvor du skal få lov å kjenne han. Det er noe med det at jeg hadde blitt veldig lei meg, ja, at hvis vi ble venner, og så var du bare ute etter å bli kjent med mannen min, eller med ungene mine, eller et eller annet sånt. Det var bare et middel for å nå noe annet. Og, skjønner du tanken? Og det er veldig lett for å bli sånn noen ganger at en kan glemme seg bort, at Jesus er liksom bare navnet og middelet til å få helbredelsen. Eller Jesus er liksom på en måte veien til å få det økonomiske miraklet, han er veien til å få fred, han er veien, så er han på en måte som om vi skal selge en eller annen form for støvsuger eller et eller annet sånt. Jesus er ikke et produkt. Jesus er ikke, altså evangeliet er ikke at det er om å gjøre å få sånn mulig Jesus t-skjorte, liksom. Det er ikke, det er noe med det at det handler om en relasjon som er så dyp og så sterk. At når du er venner med han, så
snakker du med han, dere har en dialog, dere gjør ting sammen. Det er noe sånn som når du leser Bibelen, så leser ikke du den alene, og så tenker du på Jesus, men du leser den sammen med han. Og han forklarer deg hva det står der. Og du kan samtale med han og si at Jesus, hva står det her? Jeg forstår ikke. Hva mente du da du sa det? Hvorfor er det sånn? Og så har du han som venn. Ikke som bare som tolk, men som venn. Og så har du det her med at du kan ha en dialog med Fader, Sønn, Hellige Ånd. På et veldig, veldig normalt nivå. Om det går an å bruke noe sånt. Jeg tenker, jeg husker da jeg var veldig nyfrelst, så hørte jeg om sånne folk som hadde hørt Gud tale. Og så tenkte jeg, jeg må få høre Guds stemme. Om jeg kan bare få høre hans stemme. De må være så hellige, for de har hørt Gud tale. Og det var sånn der, nesten sånn at jeg satte dem opp på pidestallet, for de hadde hørt Gud tale. Men egentlig så må vi se å få folk ned fra pidestallene sine og ned på et normalt nivå. Fordi Jesus, han kaller oss for venner. Det betyr at det er en helt vanlig, normal dialog med han som er din kjæreste, dypeste venn. Han er ikke arbeidsgiveren din engang. Han er ikke noe som jeg sa på, du er ikke hans tjener. Du er på dette nivået hvor du kan samtale med han 24 timer i døgnet. Og det samtalet betyr ikke det at det er du som snakker, og så kommer ikke han til ordet. Det er noen som har sånne vennskap, vet du. Men den ene prater hele tiden, den andre har ikke snakket og fått svart på de siste 3 årene. Det er noe med det at Gud inviterer oss til denne muligheten til å kjenne han, men vi gjør det så vanskelig og så høyt svevende, det å høre Guds stemme, at vi greier ikke å høre. Fordi at vi tenker liksom at det skal være så veldig, og det skal liksom være sånn, vi hører om liksom som lyden av vannmasser, så Gud, han skal liksom tale sånn, ja, så bod, og det skal liksom, det skal buldre, og det skal riste, og det skal bølge, og det skal være så veldig sånn, det skal liksom være sånn at håret står oppover, alt skal liksom være sånn, og det er ikke sånn det står om i Bibelen. Det står ikke om at det er sånn han taler. Og ja da, det er kraftig når han taler. Men han taler faktisk så folk hører hva han sier. Og det gjennom hele Bibelen så ser du at Gud samtaler med mennesket. Jeg snakket om i formiddag hvordan Gud i Edens hage snakket med og vandret med Adam og Eva i hagen. Han samtalte, han sto ikke oppe på et fjell og ropte, Adam, er du der? Han var ikke der. Han var der sammen med dem. Han gikk med begge beina ned på og vandret med dem sammen. Hvorfor gjør vi det her så veldig sånn høyteologisk og vanskelig, når Gud har kommet ned til oss for å være sammen med oss? Det at vi gjør det så vanskelig, gjør at vi greier etter at vi bare blokkerer disse ørene. For det er jo meningen, kan vi si, et barn som er født uten hørsel. Det er jo noe som mangler. Men et nyfødt barn som er født av Gud, har jo åndelige ører. Vi er ikke født som nye skapninger, at vi ikke skal kunne ha øyne og ører som virker. Jeg tror Gud lager oss på en sånn måte at det er meningen at vi skal kunne forstå og kunne lytte. Det står, hør hva ånden sier til menigheten. Jeg tror han forventer at vi skal være i stand til å høre. Men jeg tror vi gjør det så komplisert. At vi greier rett og slett at det er sånn, kan man si, jeg er jo mamma, ikke sant, og jeg kan huske liksom, når jentene mine var på skole og sånt, så var det sånn der, at når ting ble for komplisert, så satte de seg, altså de fikk sånn jernteppe, det var sånn, det bare, veggen gikk ned, det var sånn, alt bare låste seg. Ja, men jeg forstår, jeg klarer ikke, ikke sant, jeg klarer ikke.
jo da, du klarer dette her, dette går bra nå, sånn og sånn. Nei, jeg klarer ikke, og så bare alt satt seg totalt i vranglås, det var ikke snakk om at du ville prøve en gang, for det, nei, jeg klarer ikke, ferdig med det. Og så måtte du på en måte prøve å overtale og si at ja, men du skjønner det, at det sånn og slik, og ditt og datt, og så må du roe deg ned. Det blir som du sier, hvis du sier at du ikke klarer det, ja, gjett hva som skjer. For det vi sier, det skaper. Og jeg sier, ja, men jeg hører ikke Guds stemme. Jeg hører ikke Guds stemme. Ja, vet du, jeg tror det. Jeg tror det veldig. Og det hører folk sier, ja, å, jeg hørte Gud talt ut til meg om at jeg skulle reise til Asia, og jeg skulle dele ut bibler eller et eller annet. Så jeg tenker, hvordan hørtes det ut? Det var jo sterkt, og det var jo stort, og Gud taler jo bare hvis det er sånne ting. Nei, men Gud er veldig praktisk. Han taler i denne lille visken. Han taler deg sjelden. Han må tale og rope så høyt. Det er bare når ikke du har hørt etter. Det hender noen ganger, hvis ikke du har hørt etter, så kan det hende at han er nødt til å heve stemmen. Men jeg tror ikke han hever stemmen noe særlig i det hele tatt. Det er bare han er kanskje så stille at midt i støyen våre så rekker ikke vi å høre etter. Vi er så opptatt med alle. Ja, men jeg hører Gud. Liksom, du må vite. Og så glemmer vi å lytte til den der lille visken. Og jeg har liksom lyst til, vi må jo ha, for at dette skal være et lovlig møte, så må vi lese et eller annet fra Bibelen. Vi kunne lest egentlig hvor som helst. Fordi at dette står om overalt. David, ikke sant? Han samtalte med Gud, og du hører av disse gamle profetene, du hører om alt dette her, men vi skal ta apostlenes gjerninger. Det er vel mange som hørte fra Gud. Eller rettere sagt, de hørte den hellige ånd tale. Det er Gud. Skal vi se. Vi kan jo velge noe der. Vi kan ta apostlenes gjerninger 9. Her står det om Saulus. Saulus han forfulgte Guds menighet. Her står det fra vers 1, kapittel 9. Saulus fnyste enda av trusler og mord mot Herrens disipler. Han gikk til ypperste presten og ba ham om å få med seg brev til Damaskus, til synagogene der, for at han, om han fant noen som hørte veien til, enten det var menn eller kvinner, som kunne føre dem med lenker til Jerusalem. Han var kvalifisert for å høre Guds stemme av ham. Han var hellig av ham. Han var ute og jakta på kristne. Han hadde lyst til tydeligvis, altså der, han var perfekt kandidat til å høre Guds stemme. Da han nå var underveis og nærmet seg Damaskus, strålte plutselig et lys fra himmelen om ham. Han falt til jorden, og han hørte en røst som sa til ham, «Saul, Saul, hvorfor forfølger du meg?» Han sa, «Hvem er du, Herre?» Og han svarte, «Jeg er Jesus, han som du forfølger. Er dette en dialog?» Er det en samtale? En samtale med noen som ikke er frelst engang? En som er ute og forfølger Guds folk? Samtale. Tydelig, hørbar. De har en dialog, disse to, selv om ikke det er en hyggelig en. Og så får han videre instrukser, vers 6. «Men reis deg og gå inn i byen, så skal det bli sagt deg hva du må gjøre.» Ikke sånn, ja, du skal be over hva du skal gjøre. Nei, det skal bli sagt deg hva du må gjøre. Gud er veldig konkret og veldig praktisk. Så står det da, men mennene som reiste sammen ble stående målløse, for de hørte riktig nok lyden, men de så ingen. Og Saulus reiste seg da opp fra jorden, men da han åpnet øynene så han ikke noe, og de leide han da ved hånden og førte han inn i Damaskus. Og så står det da videre, ikke sant? Etter 3 dager kunne han ikke se, han hverken åt eller drakk. Men det var i Damaskus en disippel ved navn Ananias. Til han sa Herren i et syn, Ananias, og han svarte, her er jeg, Herre. Dialog. Og Herren sa til han, stå opp og gå bort til den gaten som kalles den rette, og spør i Judas hus etter en mann ved navn Saulus fra Tarsus, for se, han ber. Og i et syn har han sett en mann som heter Ananias komme inn og legge hendene på ham for at han skulle få syn igjen. Men Ananias svarte,
Fortsatt dialog. Herre, jeg har hørt mange fortelle om denne mannen, hvor meget ondt han har gjort mot dine hellige Jerusalem. Og her har han fullmakt fra ypperste prestene til å legge i lenker alle dem som påkaller ditt navn. Så svarer Jesus, men Herren sa til ham, gå av sted, for et utvalgt redskap er han for meg til å bære mitt navn fram både for hedningefolk og konger og for Israels barn, for jeg skal vise ham hvor mye han må lide for mitt navns skyld. Og Ananias gikk da av sted og kom inn i huset og la hendene på han og sa, Saul, bror, Herren har sendt meg, Jesus, han som viste seg for deg på veien der du kom, for at du skal få syn igjen og bli fylt av den hellige ånd. Og straks falt det liksom skjell fra øynene hans, så han kunne se. Og han sto da opp og ble døpt, og så videre, og så videre, og så videre. Som sagt, jeg kunne tatt hvilken som helst historie, men jeg bare ser, her er begge disse to menneskene fra helt forskjellige utgangspunkt. Den ene er en som forfølger kristne, den andre er en disippel. Begge har en lengre dialog med Jesus. Hvordan er det mulig? Hvordan i alle dager er det mulig at de har en lengre dialog, og det er en detaljert dialog? Spesielt Ananias, som er en disippel, han har enda mer detaljer. Han forklarer beskjed, den og den adressen, det og det huset, der er det sånn og sånn. Det er ikke noe sånn der, ja, du skal bare la meg lede deg i ånden, og så skal du bare håpe at jeg leder deg, kanskje til høyre, kanskje til venstre. Nei, han er faktisk, Gud er veldig konkret. Dette er nytestamentlig kristendom. Han er kjempekonkret. Ja, han var det i Gamle Testamentet, men han er det i Nytestamentet også. Gjennom hele apostlenes gjerninger og gjennom hele liksom, historien, så kan du lese hvordan Gud har talt til personer personlig. Ananias hadde ikke en eller annen sånn der hellig pave eller prest eller profet eller et eller annet sånt noe greier som kom da svever gjennom skyen og inn døra. Herren har talt til meg. Og han sier sånn og slik. Jesus taler direkte. Direkte. Og hva er forskjellen på disse menneskene og oss? Hvorfor i alle dager kunne Jesus tale så rett inn i øra på mennesker som var i den situasjonen? Han ene var vettaskremt. Og den andre var full av mord og hat. De hadde ikke hjerteinnstillingen sin rett engang. Så han ene, han protesterer, han sier, ja, men de er jo redde, de er jo farlige, denne mannen er jo farlig, han har jo den diskusjonen med Jesus, det går jo ikke an, jeg kan jo ikke det her, han er jo skummel, og ditt etter. Han er jo redd. Han har jo menneskefrykt på høyeste nivå, kan man si. Ja, men jeg kan jo ikke det, han debatterer og snakker med Jesus. Og det er jo sånn, jeg vet veldig mange av oss, vi gjør det, men vi glemmer å høre hva han sier. Hvordan hører Guds stemme? Er du helt sikker på at du har lyst til å høre Guds stemme? Ja. Er du helt sikker? Helt? Altid? Du vet at hvis du virkelig hører, så må du gjøre det han sier. For ulydighet. Hvis du virkelig hører hva han sier, så kan ikke du si, nei, det passer ikke nå. Det medfører et ansvar. Jeg har ingen anelse hva som hadde skjedd med Ananias hvis han hadde sagt nei. Blankt nei. Jeg har ingen anelse hva som hadde skjedd med han. Han hadde fortsatt vært en disippel, men jeg tror ikke han hadde vært en særlig aktiv venn. Jeg tror han hadde hatt en sorg i hjertet sitt, fordi at han hadde nekta å gjøre det han visste at han skulle gjøre. For når du vet hva du skal gjøre, og du ikke gjør det, så er det synd, står det. Så det er litt sånn, jeg tenker noen ganger, så er jeg faktisk litt glad for at jeg er litt halvdøv. Fordi at jeg tenker, hvis jeg alltid hører hva han sier, så er jeg litt usikker på om jeg faktisk klarer å være så lydig som jeg tror at jeg har tenkt at jeg kanskje kunne være. Jeg er litt usikker på om jeg alltid vil høre helt hva han sier. For han er ikke alltid snille, milde, søte, nusselige Jesus.
Det hender han ganske konkret og ganske brutal på en måte, for det er liksom den her den nakne sannhet. Og mange ganger så kjenner du det at vet du hva, Jesus, nå synes jeg du bør bremse litt, for dette synes jeg er litt mye. Mange av dere har bedt, la meg få se ansiktet ditt, Jesus. Ingen av dere? La meg få se ansiktet ditt, Jesus. Jeg vil se øya dine, jeg vil se ansiktet ditt, ja. Herlig bønn. Men det er ikke alltid at det ansiktet er noe av det vakreste du kan tenke deg. Jeg har fått lov å se ansiktet hans. Og jeg har fått se øynene som flammende ild. Og jeg skal si deg, jeg rygget. Jeg ble skremt. Jeg ble skremt. Jeg ble veldig skremt fordi det utfordret meg så enormt. Når jeg så den brennende kjærligheten som han har, denne utfordringen i det blikket, som du bare kjenner at det liksom, «Åja, men skal du ikke bare se på meg, søte, snille, milde Jesus? Å, jeg elsker deg, Solfrid, du er så vakker!» Ja da, det var nok det at han elsket meg, at han syntes jeg var vakker, men det var en sånn utfordring i det blikket, hvor du bare så gnistende fløy, og sa det, «Vil du gå? Vil du gå?» Er du villig til å gå, selv om det svir av deg alt hår og alt som er? Er du villig, selv om det koster deg absolutt alt? Det var en sånn utfordring i det blikket. Og jeg har så lyst til å se Jesus. Er du helt sikker på hva du ber om? Det er ikke det at jeg skal skremme deg fra det, men det har noe med det at et møte med den levende Gud utfordrer. Og når han taler, så er det ikke noe søtsuppemusikk. Det er en klar tale hvor han sier til sin menighet, «Jeg elsker mitt folk, og jeg elsker de som enda ikke tror. Gå ut og forkynn evangeliet!» Han har allerede talt. «Jeg talte meg, hva er kallet mitt?» «Jo, kjære Jesus, skal jeg fortelle deg hva kallet ditt er?» «For nå skal vi se, her står kallet ditt, skjønner du?» «Lurer på hva kallet ditt er?» Matteus 10. Jeg er fremme med Bibelen. Matteus 10. Halleluja. Dette liker du ikke. Skal du høre Guds stemme? Skal jeg lese opp Guds stemme for deg? Vi har det skriftlig. Matteus 10. Oppdraget som han ga disiplene sine. Matteus 10, vers 7. Når dere går av sted, ikke hvis. Når dere går av sted, så sett dere ned på bønnemøte og koser dere. Når det står, når dere går av sted, hva er oppdraget? Så forkynn. Ja, men jeg liker ikke det ordet der, ja, for det passer ikke meg, det skal jo alle evangelister gjøre. Nei, det er til alle troende. Guds stemme sier klart og tydelig, når dere går av sted, så forkynn. Hva skal du forkynne? Himmelens rike er kommet nær. Det er det du skal forkynne. Ja, og hva skal jeg da gjøre da? Skal jeg forkynne det? Ja, det er budskapet, jaha, ok. Og så står det enda verre, ja, det er jo ille nok. At vi skal forkynne det. Da kan vi prate. Men du skal ikke bare prate, du skal praktisere også. Det er faktisk ordren fra himmelen som vi har skriftlig. Nei, men vi liker ikke det. Det hjelper ikke om vi ikke liker det, skjønner du. For det står i boka hva som er oppdraget. Og da tenker jeg, nei, men kjære venn, ikke kom her med fordømmelsen. Det er ikke det jeg gjør. Men jeg bare sier, vil du høre Guds stemme? Vil du høre hva han sier? Jo, dette sier han. Du skal ikke bare forkynne at himmelens rike er kommet nær. Jo, ja, men i tillegg så skal du praktisere også. Oppdraget er helbred syke. Ja, men skal ikke Jesus gjøre det da? Han har allerede gjort det på korset. Vi skal bare forløse helbredelsen som Jesus allerede har i hans navn til hans ære. Så skal vi forløse det. Helbred syke. Vekk opp døde, står det. Rens spedalske. Drive ut onde ånder. For intet har dere fått det, og for intet skal dere gi det.
Vil du høre Guds stemme? Jammen! Jammen! Når du hører Guds stemme, så betyr det at da må du lyde Guds stemme. Og hvis du lyder Guds stemme, jeg er sikker på, hadde vi gjort alt det her som vi egentlig, vi ønsker jo å være lydige, hadde vi gjort det her, så hadde hele Harstad vært snudd på huet i løpet av under en uke. Ja, men det er sånn, ja, men. Ja, heldigvis er Gud så nådig. Ja, heldigvis er han så tålmodig. Og heldigvis så sier han at, ja, men jeg skal lære deg og vise deg den veien du skal gå. Jeg har gaver. Jeg har nådegaver som du kan få lov å bruke så du har verktøy. Jeg har gitt deg talsmann, den hellige ånd. Han skal fortelle deg, han skal vise deg, han skal lære deg alle ting. Jeg gir deg det du trenger. Men ordren er, gå. Ja, men, gå. Vi sitter i menighet og så synger vi halleluja. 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 Ikke halleluja. Men halleluja. Priset være Herren. Det er noe med dette her med at vil vi virkelig egentlig høre Guds stemme? Kanskje det er det sparket jeg trenger i rumpa. Jeg tror hvis jeg hadde sittet ved kjøkkenbordet og plutselig så hadde jeg hørt en stemme. Litt et eller annet sted over hodet. Solfrid. Helbred syke. Vekk opp døde. Så hadde jeg tenkt, nå har jeg skrullet fra meg fullstendig. Hadde jeg tenkt antageligvis. Så for jeg hadde, hva som helst, bare det ikke hadde vært Jesus. For hvis han hadde sagt det, så hadde jeg ikke tørt å la være. Men han har jo sagt det. Han har jo sagt det. Det er jo oppdraget. Ja, men vi liker det ikke. Ja, det hjelper ikke om vi ikke liker det. For det er dette vi skal gjøre. Og det er ikke vi at vi skal gjøre det i egen kraft. For det står at dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Når vi blir fylt med den hellige ånd og ild, når vi kjenner at det bare det bruser og det buldrer og alt mulig rart, så er det jo herlig. Men det er jo ikke vi som er målet, det er de der ute som er målet. Sånn? Det er jo nydelig. Gud, han bare bøtter på med all den kraften du ønsker deg. Men det er noe med det at den er ikke til deg. Den er til de rundt deg. Han gir deg alt du trenger sånn at du skal kunne gå ut. Så når du legger hendene på de syke, og du kanskje er vettaskremt, så likevel så når du da gjør det, så fyller han på, så står han bak sitt ord, og så gjør han det han har sagt han skal gjøre gjennom deg. Han sier, ja, men jeg tør ikke, skal begynne å gå på gater og strede, nå skal vi ha liksom full pakke med alt mulig. Nei! Men det er noe med det å begynne å sette den ene foten foran den andre. En eller annen gang må vi jo gjøre det. Hvordan hører Guds stemme? Ja. Alle ønsker seg kanskje en oppskrift på det. Jeg er ikke så helt sikker på om jeg alltid har lyst til å høre hans stemme. Jeg skal være helt ærlig, jeg er veldig glad for at jeg ikke hører. Fordi at når han snakker til meg, så hender det at det kan være ganske alvorlig han snakker. Det kan være ganske, noen ganger så kan han være, det er ikke noe dikke-dikk i det hele tatt. Han sier at, hvem skal jeg sende, hvem vil gå? Hva er mitt gjensvar? Er det greit for deg, Solfrid, som har et kalt å være evangelist, eller hva du kaller det for noe? Det er ikke greit, men det er ikke noe lettere for meg å gå enn det er for deg. Det er ikke noe lettere for noen av oss å gå i stedet for. Det er ikke noe lettere. Det er ikke noe lettere å stå her og synge lovsanger og legge livet sitt ned innenfor Jesus og bare synge ut og proklamere. Eller det å gå på gater og streder, eller om det så er å bygge menighet, være leder, alle. Det er ikke noe enkel oppgave. Men allikevel så er det noe med at Jesus, han står bak sitt ord og sier, jeg skal hjelpe deg, jeg. Men du må gjøre det. Ikke sant? Vi legger ned vårt eget for å tjene ham. Og jeg tenker at vi venter på ham, men han venter på oss. Si mer av deg, Helligånd, mer, Helligånd, mer, Helligånd, mer, Helligånd. Vi elsker å si mer, Helligånd, men så han sier, nei, jeg vil ha mer av deg. Jeg vil ha mer av deg, jeg vil ha mer av deg, jeg vil ha mer av deg. Gud, jeg gir deg mitt liv, mitt hjerte og min sjel, ikke sant?
Og så går vi ned. Så tar vi tilbake både liv og hjerte og sjelen til neste møte. Ja, jeg vet jeg snakker ganske alvorlig, men det er noe med det at det er mennesker som dør der ute. Hvem er jeg til å bestemme hvem som skal leve og hvem som skal dø? Nei, det passer ikke meg akkurat nå. Ja, men hvis det mennesket blir påkjørt i morgen, så er det faktisk ikke sikkert at det kommer til himmelen. Altså, ja, men Gud, han er jo god Gud, han dømmer jo ingen til liksom, dette her, vi skal jo ikke snakke om helvete, skal vi det? For det er jo helt forferdelig, det er et grusomt ord, vi kan ikke snakke om helvete. Ja, men vet du hva? At helvete er ikke farlig å snakke om det. Helvete, det er adressa som er, det er boligen som er laget for djevelen og hans her. Det er adressa hans, det er laget for at han skal jammen ha et sted her nå når han blir kastet av gårdet. Det er meningen, det er skapt for djevelen og hans her. Det er ikke skapt for mennesker. Nei. Gud laget aldri det for mennesker, og Gud er skaperen og opprettholderen av alle ting. Han laget aldri det der forferdelige stedet der for noe som helst menneske. Gud dømmer ikke folk ditt. Han gjør ikke det. Folk velger det selv. For vi har valget. Så folk velger selv å ha som Herre. Ja, men jeg liker ikke når Gud snakker sånn. Jeg vil jo ikke høre Guds stemme da. Det er alvor da, skjønner du? Fordi at vi kan ikke ha sånn kosekristendom nå. Du ser hvordan Guds ånd nå virker midt iblant folk. Du ser hvordan Guds ånd bare slår ned overalt. Vi har rapporter rundt omkring i Norge. Hvordan Gud har bare slått ned. Og det popper opp med små og store vekkelser overalt. Det er noe vi kjenner i den åndelige atmosfæren at det er noe på gang. Vi merker at nå er det ikke tid for å sitte der og med, unnskyld, jeg skal ikke si noe om håndarbeidet ditt, men det er ikke akkurat nå er det ikke tid for å sitte med broderier. Nå er det tid til å høre fra himmelen og gjøre det han sier. Det er tid for å begynne å bevege seg inn i det han har sagt, fordi han kommer snart. Vi hører gjennom Guds folk, så hører vi disse budskapene, ikke sant? At han sier dette her med at se, jeg kommer meget snart. Jeg kommer for å hente min brud, jeg kommer. Og så hører vi det, og så har vi hørt det, og så hører vi plutselig ikke lenger, for vi har hørt det så mange ganger, men det gjelder fortsatt. Og du hører sterkere nå enn noensinne. Hvordan hører Guds stemme, ja? Jeg kunne sikkert ha undervist veldig, veldig kraftig om det. Jeg har faktisk en ganske dyp undervisning om det. Og jeg vet det er noen her som gjerne vil at jeg skal ha den. Men jeg er ikke så helt sikker på om du har lyst til å høre Guds stemme. Jeg bare sjekker først. Han sier, vil du bli frisk? Vil du høre? Og hvis du hører, så har du et ansvar for å gjøre det du får beskjed om. Så i hans gode nåde, så tetter han igjen øra våre litt i randet. Jeg er så glad at han elsker meg nok til å gi meg ørepropper innimellom, sånn at jeg slipper å måtte lyde i absolutt alt med en gang. Men vi har det skriftlig, vi vet hva vi skal gjøre. Vi vet hva vi har å gjøre. Jesus ønsker å ha denne dialogen. Ikke bare for å gi deg arbeidsoppdrag, for han er din venn, han er ikke din arbeidsgiver. Så han ønsker ikke bare å si sånne ting som ja, gå ut. Han samtalte med disiplene sine. Han satt og pratet med dem. Maria satt ved hans føtter. Løp ikke rundt som en gærning og skulle vinne hele byen. Maria, hun satt ved føttene og lyttet og hørte. Og kanskje stilte noen spørsmål. Kanskje fikk noen instruksjoner og hadde en samtale og han hadde en dialog. Martha hørte det også. Bare litt på avstand. For hun holdt på med sitt, men hun lyttet til samtalen. Kanskje vi hadde noen sånne innspill, mens hun løp forbi med en eller annen vannkanne eller et eller annet, og bare, ja, men Jesus, hva med det da? Og så fikk han kanskje svar, og så løp han videre. Jeg vet ikke.
Men dette daglige livet med Jesus, hvor han gir disse instruksene om hvordan du da skal bevege deg, hvordan du skal løse ting, kanskje det er ting med en familiesituasjon, økonomi, hva som helst. Vi trenger å høre hva han har å si. Og det er noe med dette her med at da må du inn i hans nærvær. For inni hans nærvær, der snakker han tydelig. Det er der han snakker tydelig. For når vi er ute i kaoset vårt, så hører vi ikke. Da må han rope. Da må han skrive på veggen. Da må han buldre og brake. Men i hans nærvær, det er absolutt alt mulig. Da kan du høre hva han sier, så får du instrukser. Men vi har ikke tid, vet du. Har ikke tid. Sitter med stoppeklokka i hans nærvær og venter på. Ja. Det er noen steder, for vi har jo litt forskjellige møtevirksomheter rundt forbi. Og kanskje ikke her oppe, da, for her er dere jo så hellige, men sånn sørpå. Der har vi sånn at den hellige ånd, noen steder da. Han er velkommen annenhver onsdag på husmøte mellom 7 og 9. Fordi at hvis han skulle finne på å tale i møte, så kunne jo hende at noen ble støtt og fornærmet. Og vi må jo ha spiselige møter, vi må jo ikke skremme folk. Og det er særdeles viktig at vi har orden på ting og tang. Så han er da velkommen da på dette husmøtet, annenhver onsdag, eller tirsdag, eller torsdag, mellom 7 og 9. Bare pass på at vi har fått kaffekoppen først, og så at vi har... Når skal Guds ånd få lov å tale til oss? Det er derfor vi samles her, at vi lar han få lov til å bare møte oss, og er i dette nærværet. Og så tenker jeg, du skal ikke være så redd for hva han taler til deg, for alt han sier er pakket inn i hans omsorg, hans oppmuntring. Det er til oppmuntring, formaning og trøst. Det er ikke kjeft. Du kommer ikke inn på kontoret som til rektor, ikke sant, for hva du har, et eller annet. Det er ikke sånn det er. Men du kommer for å få hjelp. For å få råd. For å få veiledning. For å få oppmuntring. For å få kraft til det han ber deg om. Og det er en sånn enorm invitasjon. Og da når du er villig til å gå inn i den, så vil du høre. Og så kan du trene deg opp til å høre hva han sier. Hør hva ånden sier til menigheten. Hør hva ånden sier. Vi tenker at ja, men jeg snakker jo ikke med han i det hele tatt. Jeg snakker jo ikke med han. Jeg har jo ikke noe samtale. Jeg har ikke noe dialog. Jo da. Når du har den der dialogen. Nei, Jesus, det gjør jeg ikke. Det er en dialog det også. Jesus, du kan få lov å døpe meg i den hellige ånd, men da må du se etter at lyset er slukket, og etter at alle har gått hjem. Når og sånn og sånn og sånn. Det er en dialog. Eller er det en monolog? Vi er ferdig til å snakke med ham og fortelle ham hvordan vi vil ha det. Det er på tide å høre hvordan han vil ha det. Amen. Vi har en sånn enorm mulighet. Fordi at når han får det som han vil, så er det så enormt genialt, fantastisk, herlig. Det er bare så herlig. Det er jo så nydelig når han får viljen sin, og vi begynner å bevege oss i disse tingene. Altså, har du noen anelse hvordan det er? Når du nesten ikke tør, men så likevel så går du, og så begynner du også å snakke med noen som du kanskje ikke har tørt å snakke med, og så får du lov å dele litt av vitnesbyrdet ditt, og så går du bare og danser ut derifra, og da tenker du, ja, jeg har fått vittne, jeg har fått, den der enorme følelsen som du har på innsida når du har fått lov å fortelle noen om hva Jesus har gjort i livet ditt. Kanskje ikke de har den oppfatningen at du har gjort et sånt kjempedagsverk, men du føler det sånn. For belønningen er bare helt enorm. Og det der, når du da faktisk til og med kanskje tør å legge hendene på noen, og så sier de at, ja, nei, jeg har ikke vondt lenger. Hæ? Har du ikke vondt lenger? Nei, smerten er borte. Er den borte? Ja, nei, ja, skjønner du? Og den gleden du får etterpå. Jeg hadde sånn der... tilfelle, jeg er ikke sikker om jeg har alle detaljene rett, og det kan hende om å korrigere med Lisbeth her, men det var en som var på Evangeliesenter TV nå, som, det var TV, eller det var radio, han som var vitne.
Ja, TV. På Evangeliesenteret, de har jo noen sendinger på Visjon Norge. Og han kommer dit og forteller og vitner så enormt lykkelig at han har fått ny hofte. At han har fått liksom at smertene er borte, og at han alle plager han har hatt med hofta, det er vekk. Og han er bare så lykkelig som en villmann. Han forteller og hva Gud har gjort hans da. Så det er jo helt, det er jo så mye, så jeg får jo høre ryktene bakover. Men jeg var der. Og for meg så er det sånn der, ja, yes, der, ikke sant? Du blir helt sånn, for vi hadde møte på Storstua i Røyken, hvis du har hørt om det. Og der er Heidi og Geir Corneliusen, de har jo startet opp der sånn, og det er jo utrolig sterkt hvordan Gud bare besøker der. Blant annet, som alle andre steder. Men i hvert fall, så var det jeg var så gal, at jeg fikk et sånn innfall, ja da. Altså, jeg får noen sånne merkelige innfall. Jeg tror det kanskje er Jesus, jeg er litt usikker. Men det kan hende det, for det er liksom så veldig dagligdags. Det var liksom ikke en stor sånn skrift da på veggen. Jeg fikk bare beskjed liksom sånn at, ja, du skal ikke ta oss og ringe til Storstua, og så bukke deg inn da, sånn at du får deg helg. Og det kan jeg vel gjøre. Og så gjorde jeg det. Og så tenkte jeg på, nei, men kjære Venesol, for du må jo spennende hakka gæren, skal du ha en hel helg på Storstua? Hva skal du der? Du vil ikke noe der gjøre, en hel helg. Og de andre, og jeg så, vet du, leste i avisen, den ene storpredikanten etter den andre kom liksom, og skulle ha det ene etter, og de var liksom, det var påskestevner, og det var ikke grenser for, jeg tenkte, kjære Gud, hva har jeg drivet med, hva har jeg gjort for noe? Men i hvert fall, så ble jo den helgen veldig spesiell, og så i denne settingen da, så er vi jo på et tidspunkt da, hvor vi da ber for syke, ikke sant? Og folk kommer jo opp, og det er et salig kaos, og det er herlig, alle ber for og med hverandre, og det elsker det når alle bare er med. Trenger ikke være bare predikantene, bare klaske labbene på noen, og så kommer Jesus, så gjør han det, vet du. Bryr seg ikke noe om han og du heter. Han bryr seg om bare at du er lydig. Det er ikke noe adresser, men for akkurat der, så midt i det, så var jeg så heldig, så hadde jeg en midt i skuddlinja, ikke sant, med da dette hofteproblemet. Han hadde noe hofte, og så hadde han noe trøbbel med noe annet. Og så, ikke sant, og han står der, og han er sånn, liksom, ja, nei, og han gikk og liksom litt sånn rart, og han var liksom ikke, altså altså, jeg la jo ikke merke til det før jeg liksom skulle få han til å bevege seg litt da. Så jeg sier, ok, greit, så er det greit, for du må spørre, skjønner du, du kan ikke bare klaske labba overalt, du må spørre. Jeg synes ikke det er morsomt at du liksom driver og så klabber rundt på meg uten at du har spurt meg først, dette her er mitt tempel. Det er min adresse, spør meg før du legger labba på meg. Jeg har visse private deler. Nå vet du, ikke, altså legge hendene på det syke, ja, men det er ikke alltid at du skal legge hendene overalt. Men for å si, jeg spurte deg, når det er en mann og det er hofta, så skal du ikke liksom bare, det er ikke pent. Du gjør ikke det. Jeg har aldri gått å vite hva slags mann det er. Så, han kunne være enslig, han kunne være altså, alt mulig. Det driver altså, damer som klabber rundt på hoftene på mannfolk, det er ikke pent det. Man gjør ikke sånt. Nei, man spør. Så i hvert fall så sier jeg til han, er det greit? Liksom, ja da, og da hadde jeg jo selvfølgelig flere vittner der, så jeg var jo ikke alene. Så er det ikke så, jeg legger han her på han, ikke sant? Og, han, og så ber jeg bare en kort og enkel bønn, ikke sant? Om at dette skal bli i orden. Og så sier han, ta og sjekk det. Ja, og så sjekker han seg, ja. Jo, og så, og sånn er det. Jo, nei, det er bedre, det er litt vondt enn meg, men det må man jo regne med. Har du hørt sånn tull? Skal du ikke regne med det? Nei. Jeg tror da på en større Gud enn det, har han begynt, så gjør han fortsettelsen. Ja, så jeg sier, ok, kan jeg be igjen? Han bare ser på meg, bare, er du helt rusk? Ja, så kan jeg be en gang til? Ja, greit det. Ja, Så jeg legger labben på igjen, ikke sant? Og, unnskyld at jeg bruker ordet labben, men du skjønner, det er bare noe, det er bare detter ut av truten på meg noen ganger. Så, men det kan hende jeg har vært hundeeier i noen år, jeg vet ikke, jeg skal ikke ha tolkningen på den altså. Men i hvert fall, så jeg legger handen min på han, og han står jo der, så han dekter, og sier, ok, sjekk nå. Og så sjekker han, ikke sant? Han begynner å gå, og så begynner han å gå frem og tilbake. Så sjekker han, og så skulle sette ansiktet på. Det var sånn der, og så plutselig bare sånn, akkurat sånn når det demrer for dem, ikke sant, at det bare sånn. Og jeg spør liksom, er det vondt nå? Nei. Jeg gjør noe som liksom provoserer da, sånn at det liksom får sjekke. Ja, og han rører på det, og enda mer bare. Det er jo
vondt. Det er jo ikke vondt. Var det fordi at jeg liksom hadde kraften? Nei, det var ikke det. Det var fordi at Bibelen sier, legg hendene på de syke, og de skal bli helbredet. Så skal Jesus stadfeste. Han skal stadfeste med mange andre som blir helbredet, og jeg rørte dem ikke. Han bruker den han vil, han skjønner du. Men vi gjør det vi har fått beskjed om, så gjør Jesus resten. Så han var jo så happy, så han var jo ute, og han havna ute i gangen, ute i hutteheita. Og jeg snakket med en der han sa, det var en kar, han sto helt sånn, og var så blid og hoppet og spratt. Tror han sa han var blitt helbredet, og jeg tenkte, yes, nydelig. Han begynner å fortelle folk på utsida hva Gud har gjort. Og så får jeg høre da at han har da gått bort etter gangen, så har han gått da forbi resepsjonen. Og da har han drivet der og jublet og hylet, og vet du, jeg har blitt helbredet. Hofta mi er bra, det er så herlig. Han nærmest danset ut derifra. Og så er han på TV og forteller. Og folk blir jo sånn, helbreder Gud i dag? Ja, han gjør det. Hvorfor det? Men det er fordi at Gud stadfester sitt ord, og det er faktisk å tørre å bare gjøre det. Altså, vi bare gjør det. Vi bare gjør det. Fordi skriften sier det, så bare gjør vi det. Du, jeg trenger ikke å ha liksom, solfri, nå må du gå og legge hånden eller labben på. Jeg trenger jo ikke det. Jeg vet jo hva som er Guds vilje. Jeg vet jo om det. For han har sagt at han skal stadfeste sitt ord. Og det er noe med å begynne å tro på den boka. Og begynne å tro på det han sier. Begynne å tro på de tingene. Hvis han sier at du er bra nok, så er du det. Hvis han sier at du er født på ny, så er du faktisk det. Hvis han sier at du er renset i hans dyrebare blod, så er du det. Hvis han sier at du er hellig, så er du det. At du er ren. At du er hans elskede barn, så er du det. Ja, men jeg er så smått og dårlig, jeg får ikke til noe som helst. Har du hørt sånt løgn? Bibelen sier at når du har tatt imot Jesus Kristus som din personlige frelser, så har han flyttet inn, og da står det at du er hellig, du er ren, du er rettferdig, på grunn av det Jesus har gjort. Så er du det. Du blir ikke det, du er det. Og da er du bra nok, du er kvalifisert fra høyeste hold til å gå og gjøre det vi leste. Når dere går ut, hva er oppdraget, hva er kallet mitt? Jo, forkynn at Guds rike er kommet nær. Det står til og med på engelsk, så står det, hvis du kan engelsk, så står det, at du skal forkynne at the kingdom of heaven is at hand. Altså at det er rett i fingertuppene dine, altså Guds rike er, du kan få tak i det. Det er her. En annen oversettelse sier faktisk direkte at det er at the tip of your fingers. Forkynn at Guds rike er kommet nær. Det er så nære at du kan gripe det. For Jesus Kristus har kommet. Jesus Kristus har allerede forløst helbredelsen. Han har gjort alt ferdig. Han sa, it is finished. Det er ferdig. Det er fullbrakt. Han kom for å gjøre ende på djevelens gjerninger. Det har han sagt. Trenger vi å høre Guds stemme? Vi trenger å høre det vi allerede har hørt. Og handle på det vi allerede har hørt. Å være gode forvaltere av det vi allerede har hørt ifra himmelen. Sant? Men det står også noe annet som jeg vil du skal tro på, mer enn noe annet jeg har sagt. Det står, det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Ingen fordømmelse. Om du ikke har gjort noe av det han har bedt deg om, du kjenner, jeg får ikke til noe som helst. Ja, og så, den fordømmelsestanken der er ikke fra Jesus. Den er ikke etter skriften. For Jesus, han går alltid under, og så løfter han opp. Sier, ja, fikk du ikke til noe? Ok, da gjør vi det, da prøver vi igjen. Gjør det igjen. Du får alltid nye muligheter. Og det står noe om at troen kommer av forkynnelsen. Troen kommer. Jeg har ikke tro. Ja, men troen kommer. Den kommer, det der som en strøm. En evig strøm. Det står noe med dette her, at fra ditt indre skal du strømme strømmer av levende vann.
Men det står også om at denne troen, det er en sånn strøm som bare kommer og kommer og kommer. Har du fortsatt lyst til å høre Guds stemme? Jeg synes det var litt stille. Jeg har veldig lyst til å høre Guds stemme, men det er forskjellige måter han taler på. Han taler gjennom bilder. Og jeg husker mange ganger jeg var nyforrest, hvordan jeg lengta etter at noen skulle være lydige og komme med en hilsen fra Gud. Når jeg satt der i benkeraden og trengte et ord fra himmelen. Og hvor takknemlig jeg var når det var en bror eller søster som var villig til å dele. Om det så bare var et lite bibelvers, eller om det var et bilde, eller hva som helst. Hvor takknemlig jeg var over at menigheten var i funksjon, at de faktisk delte det de hadde fått. Hvor glad jeg var, og jeg følte, åh, Jesus ser meg. Han kan tale i syner, han kan tale i bilder, han kan tale profetisk, han kan tale gjennom mennesker, han kan tale direkte i drømmer, han kan tale på alle slags vis. Men han taler hele tiden. Det er en konstant strøm ifra himmelen. Han har ikke sluttet å tale. Han taler igjennom sønnen. Han taler hele tiden. Og vi trenger bare å vende oss til å høre etter. Og når vi hører etter, og vi vet at det er han, så er jeg sikker på at det er ingen her i dette rommet som ville nekte å gå hvis de hørte klart stemmen hans. Fordi vi elsker ham, vi ønsker å gjøre det han ber oss om. Kanskje vi går litt grann uvillig, men vi går. For vi tør ikke noe annet. Jeg nevnte her på fredag, vi reiste til Uganda, og jeg ville ikke dra. Jeg var vettaskremt, jeg hadde ikke lyst til å reise det helt tatt. Men allikevel, selv om jeg hadde feil innstilling når jeg dro, så stadfestet Gud så kraftig. Vi så utrolig mye hvordan Jesus satte mennesker i frihet og forvandlet familier og landsbyer og alt. Det var helt enormt å se at når vi gikk allikevel, så stadfestet Gud. Det var helt nydelig å se. Jeg ser sånn som for eksempel Id her, hun er sånn, hun sier, jeg kan ikke tale, jeg har ikke talegaver av noe som er slag. Men så fikk jeg beskjed, sant, ja. Id Skardal will be preaching for 20 minutes. Og bare, ok, greit. Ja, det har jeg fått greie på da. 10 minutter før eller noe sånt. Sånn. Ok, ja, frem med Bibel. Ikke sant? Startet vel omtrent, det er kanskje noe overdrivet jeg, bare så du er klar over det. Men startet for 3 år siden, og hun kunne da sånn omtrent liksom disse ordene, liksom, push. Altså, gi meg at du er jordmor da. Det var liksom den sterkeste. Nå, etter, altså selvfølgelig, hun kunne mer enn det, altså. Jeg overdriver, du vet det. Kunne mer enn det. Men hun hadde ikke fått brukt det noe særlig, sant? Nå, så får jeg bare beskjed 10 minutter før, ok? Du skal preke. Ok! Og hun prekte, så jeg satt på kanten av stolen. Jeg var så glad jeg hadde kamera på. Jeg tenkte, åh, ikke slutt, ikke slutt, ikke slutt. Ta det mer, kom med mer, come on, preach it. Du kjente bare, Guds ånd bare tok tak, for hun var villig, sa ja. Se, ja, men jeg kan ikke preke, har du hørt sånt rør? Guds ånd i henne kunne preke, dere skulle hørt det, skulle sett det. Det var helt vilt, det var helt nydelig. Og det ene, hun bare viste et profetisk bilde og begynte å prate, og jeg tenkte, ikke stopp, du må ikke stoppe, vær så snill, ikke stopp. Og når jeg stoppet, så kjente jeg bare, fordi at du kjenner at når vi gjør det likevel. Og jeg tenkte, ja, jeg gleder meg til den dagen du preker sånn her. Utfordringen av at det går ut. Bare vent. Jeg har hørt det her også. Og det er ting som bare bobler opp når du begynner å bevege deg. Når du begynner å bevege deg i Guds ånd og begynner å gjøre det han ber deg om. Begynner liksom å si det, ok, greit, er det deg Gud? Ja, jeg hopper. Jeg er ikke sikker på om det er deg, men jeg hopper allikevel. Og så ser du hvordan, så lander du på solid grunn. Så går du på vannet, så går du trygt, så går du på ordet. Jeg tror det at denne kvelden her sånn er en kveld hvor du skal få lov til å ta Gud på ordet i forhold til dette her med å tro at han helbreder deg. Ikke bare alle andre.
Du skal få lov til å tro at når han har sagt i sitt ord at han er din skaper, så betyr det at han kan skape nye kroppsdeler. Han kan skape et nytt sinn, altså om det er psykiske ting. Han kan skape nye baner. Om det er noe med hjerte og hjerteklaffer, så kan han skape nye celler og nytt liv. Om det er noe med slag eller hjerne eller hukommelse, han kan gi nytt vev og nye blodårer og alt sammen. Han er skaperen av alle ting. Tror du det? Han har sagt det. Han har sagt, jeg er den jeg er. Jeg er din lege. Jeg er. Det er noe med dette her. Han har talt. Har du hørt Guds stemme? Jeg er din lege. Han kan skape. Vi sier, se, jeg gjør noe nytt, sier vi hver eneste januar. Se, jeg gjør noe nytt i kroppen din. Jeg gir deg nytt vev, jeg gir deg nytt fordøyelsessystem, jeg gir deg en ny forbrenning, jeg gir deg en ny, så uansett hva det er for noe, insulin, hva som helst, jeg bryr meg ikke i det hele tatt, jeg tror på en skaper som har talt, som har sagt at han er den han sier seg å være. Han har talt. Han har sagt det. Du har hørt Guds stemme. Du har lest hva han har sagt, og du har hørt det. Du har sikkert blitt vekt opp innimellom at, kan dette være? Ja, det er. Han er fullt ut i stand til å berøre hver eneste del av kroppen din på alle måter. Jeg selv var et mentalt vrak da jeg var 19, innesperret på Lie sykehus, psykiatrisk avdeling. Han er i stand til å skape et nytt følelsesliv. Et nytt følelsesregister. En ny måte å reagere på. Han er i stand til å gjøre alle ting nye. Et menneske som bare hater, kan han få til å bare elske. Han kan gjøre alle ting. Alle ting nye. Han har talt. Han har sagt oss hva han kan, og hva han er, og hva han vil. Og når han har talt, ja vel, da går vi på det. Og han har gitt nådegaver i dette rommet som er så unike, og så sterke, og så kraftige. Når du tenker, ja, men jeg, hvem er jeg, hva skal jeg? Jo, du! Du er god nok, du er bra nok, men du må begynne å bare gå på det og tro at du er bra nok til å bruke det. For det er så enormt mye han har lagt ned i deg. Er du klar over at du er en dynamittladning som kan bare når som helst gå av i det området du er? Vet du at Hellige Ånd, kraften, det oversettes dynamis. Dynamis. Du har det på innsida, alt sammen. Du er et kraftsenter for alt som Gud. Altså hele himmelen bor på innsida av deg. Du har det som trengs. Sier Herren. Trenger du ikke si så, sier Herren, for at du skal skjønne at dette er Gud. Du vet hva han har sagt, du vet hvem han er, du vet. Vi går på det. Vil du høre Guds stemme? Yes, her har hun. Reis deg og gå så sterk som du er. Hvert sted du setter foten på, gir jeg deg. Når du er svak, så er du sterk. Jeg er Herren din lege. Hva mer vil du ha? Skal jeg lese boka? Vi kan begynne på side 1. Skal jeg lese boka for deg? Jeg elsker å lese bøker for folk. Hvor mye vil du ha? Skal du høre Guds stemme? Yes. Høyt lesning på høyt nivå. Jeg våkna i natt og hørte Bibelen opplest på engelsk. Jeg hadde rota meg inn på Spotify, og så havna jeg på en sånn spilleliste. Jeg skulle bare høre på lovsang. Og midt i det så våkna jeg bare at en fyr driver og leser Bibelen for meg på engelsk. Jeg tenker, kjære Gud, liksom. Han var inne med Efeserbrevet, og så var plutselig så var jeg Galaterbrevet. Han drev og leste Bibelen, og jeg sovna. Og så våkna jeg igjen da jeg våkna et eller annet sted i Hebreerbrevet. Og det var bare helt nydelig. Og bare liksom bare, ikke sant? Du får Bibelen lest høyt, for du hører Guds ord. Hører han tale. Takk, Jesus. Kjære Jesus, jeg rota meg vekk, altså. Kjære Gud, hvordan i himmelen? Noen ganger kan jeg få lyst til å bare ta og dra folk etter håret. Kan du si at jeg kommer etter forbønnet, menneske? Må du være så sær? Må du holde tilbake? Må du være så utrolig, på en måte sånn stolt og menneskefrykt? Kan du ikke bare si at jeg kommer etter forbønnet? Kan du ikke si bare å be for noen eller med noen?
eller annet? Kan det være så vanskelig? Vi er alle Guds barn. Ingen har noe spesielt sånn at det er noe som helst. Vi er alle barn. Kan vi oppføre oss som unger? Og bare kose oss og bare ta imot? Det er så barnslig at jeg tror at Gud bruker meg. Skjønner du? Det er derfor jeg flakser rundt som en annen tulling. Det er derfor jeg hiver av meg skoene og hopper opp og ned. Jeg har lyst til å være barbent, men jeg synes kanskje det var litt ufint, så jeg hadde sokkene på. Men jeg har lyst til å bare hoppe i Guds kilder og være i hans vann og bare bade i hans kjærlighet. Fordi jeg er jenta til den høyeste Gud, jeg. Pappaen min, han eier hele universet, han. Pappaen min, han har alle reservedeler i himmelen, han. Hvordan er pappaen din, da? Se her, da. Hva slags pappa har du? Pappaen min, han har alle gavene, han. Ui, pappa, jeg vil ha. Kan vi være så barnslige, ja? Ser dere? Køen har begynt. Ikke vet jeg hva jeg skal gjøre med dere, men Jesus er jo her. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Himmelske far, jeg bare takker deg for at du har talt. Du er talsmannen, Hellige Ånd. Du har talt. Jeg bare takker deg for at du ønsker å bare forløse en frihet til å faktisk tro hva du har sagt. Takk, Jesus. Takk, Jesus. At du har talt gjennom ditt ord. Du har talt gjennom ditt... Ja. Du har sikkert prøvd å tale gjennom meg litt også. Takk, Jesus, for at du hjelper oss til å bare tro det du har å si. Du sa en gang, tro meg. Ja, jeg tror på deg, Jesus. Og jeg tror at du skal gjøre tegn under og mirakler her. Jeg tror at du skal berøre mennesker. Jeg tror at nådegaver skal bare poppe opp. Og jeg tror at vi skal kunne be for og med hverandre uten den minste beskjedenhet. Så skal vi bare gripe tak i det du har, Jesus, og så bruker du akkurat den du vil. Så Jesu Kristi navn, bare åpner jeg opp for forbønn. Om det er bak i lokalet eller foran, det samme for meg, bare bruk det Gud har. I Jesu navn. Amen.